Så, fra og med neste uke åpner vi dørene for mennesker. Wow, det var moro. Du, skal du bli med å hoppe en gang, eller? Ta den trampolinen bak deg. Så tar jeg denne, så hopper vi samtidig. Ok? Når jeg teller til tre, så hopper vi. Ok? En, to, tre! Wow, det var moro. Takk for at du ble med. Nye høyder og musikklede i Bit for bit, fredag på NRK 1 og i NRK TV. Anja Solvik er krigeren som startet Bunadsgeriljaen. Hun kommer til oss sammen med forfatter Tore Renberg, rockegutta i Kvelertak, og Erik Solbakken og Annika Momrak, som gjør alt de kan for å skremme vettet oss. Lindmo, fredag på NRK 1 og NRK TV. Endelig så er det tid for country. Yeah! Levd liv, hardt arbeid, historie. Det bare veldig ærlig. I bet there's rich folks eating in a fancy dining car. Jeg har lyst til å bare gjøre den så flott med nemerhold igjen. Det er country som er kategorien nå. Stjernekamp, lørdag på NRK 1 og NRK TV. Jeg er ikke helt ute å kjøre, Rava. Men... Jeg vet ikke, ass. Flere av kunstnerne sliter når skuespiller Henriette Stensrup og artist Stig Brenner skal portretteres. Portrettmesterskapet fortsetter i kveld på NRK 1. Ronny, hva er meningen med livet? Oi. Fin arkitektur. Og sove lenger enn til 8. Jeg mener det er å leke. Donuts. Meningen er i hvert fall ikke mail. Nei, hvis du får mail fra Norsk Tipping, da. Du har vunnet. Danset i musikk, man elsker! Nynorska hus. Det finnes nesten ingenting som er så fint. Det er så deilig. Det er i hvert fall ikke Instagram. Tenk at jeg bare kunne hive seg på et tog, da. Men reise langt av stades. Jeg synes faktisk livet blir litt bedre av å bade. Å, jeg har det. Mm. Det er jo meningen med livet. Det er jo meg! Vet du hva? Det er det. Podcasten «Meninga med livet» hører du i appen NRK Radio. Oi, oi, ja. Kvete! Det må være Kvete!